gjørskvalget tar jeg for å sove, så sier vi Herren, Herre, jeg må fære fyrre opp. Så hvis jeg sover for lunsj, så får jeg for litt bort ur rettlesing. Så sier vi Herren, vek meg øyne for 8 tøyna. Vek meg øyne for 8 tøyna. Og inne i kammeren her som vi sover, her er klokkan rikker ikke til ferie ut ur stidling. Så her er ikke kilo. Og jeg har ikke telefonen av kjammer til nækka. Men så vakner jeg. Vet jeg at jeg suttje inne i en rommet, og her er en ruter, og til mist ute. Og jeg merker onker her. Og så kommer onker opp etter ruten, og så suttje jeg fra nøsen og ned til her, og til Jesu anlitt. Og jeg blir ikke bensjen, men jeg vakner, klarvakner. Og så har jeg en rød som sier, klokkan er 6, du kan fara opp og rattlesa nu, hvis du vilt. Og jeg klarvakner jeg, jeg vil ikke fære sove atter. Følte meg, ja, det føles som tullja, altså, det føles tullja, men så jeg smagte meg undan døgnene for fram i stovene. Og spentur åpne iPaden som er rattles jo i. Han ligger på en sofene, vid sofene. Og hva er klokkan? 2 minutter og 6. Minutter og 6. Ja. Nei, det stod litt ikke bare at heva Guds ord og sannløygan og kjenne lærerne og Guds ord og røtja til å stande her, men øysni heva Herren personlige. Han som bøgjen tåsar om, at øye han. Søvelige kristendommer sier til og lærer til, la kristendommen hever søvelige og alltid lært og sagt og boet til, Herren er risen, han lever. Herren er risen, Herren er opprisen, han lever. Realiteten for du frelsta er, Herren lever i mer. Han lever ui mer. Kristus ui okkon vevn durdarinnar. Vevn durdarinnar, Kristus ui okkon. Ui okkon. Johannes 1:23. Jesus sier til at at det er at varvøyde hans er år og være verande i sær så sier han og jeg og fægeren skulle komme til hans her og gjøre okkara bostad tja honom. Jeg og fægeren skulle komme til hans her og gjøre okkara bostad tja honom eller ui honom. Det dyrabarst. At vita, ikke bare vita, men også få av Guds nåde at oppleva det. At tåsa vi Jesus. Teska. Er man for å sove? Herre, vek meg fyr. Jeg må for å fyre opp. Og så bare sovna, man deg trøytter. Og så vaknar vi og suttja Jesu anlitt, høyre hans er rødt, klokkan er 6. Du kan fære opp nu hvis du vil, er rattlesa. Og så færa, åpna iPaden og suttja til, hun var vurst 6. Og så, varst du det gjeve meg, nudjan eldhua,
Eldhua. Eldhua. Og vissu, øysene vissu, og tog at, eller til at det som gjør det vurst av herranon og fra honom, født av honom, løtt av honom. Han ikke fra meg. Han ikke overgivet meg. Han vil hilde meg køyrande. Han vil drive meg av fram. Han vil rattløyt med tala til meg og så sånn her. Oppleva det. At han veien, disse 12 år, jeg har finnst vi. Det arbeid vi. King James Bibelen, å få henne utanfor, eller få henne ivra førest. Stort til det da. Hon har vært takk og lov, og alle høyer. Amen. Og et annet ting som vi kom i tankar om. Nå tar vi ferdig inn, så kom vi i tankar om dette. Det er det. Så har du hvordan nå tar jeg tås om at det hva det sier. At jeg er glad for jeg ikke bare øye Guds år, men øysene Herran livande i mer, realiteten av tog som året tåsar om, Kristus og i mer, hvordan bor han og jeg vi andas høynen. Så her er det året og andan, og så hukser jeg året og andan. Hvert vurste Jesus mer og i ruten hon, nøsena og munnen, andadrotten og året og andan. Det er ikke til vildarligt, jeg sa ikke egen, jeg sa bæra. Han lukket som korte nøsene og munnen, men så sa jeg skjedd jo. Inni med ut i ruten, og det var bøla mest ute, ja. Året og andan. Og det er det som bor i ujesen i Røtlen Samlund, og det var det som han visste mer. Ikke til vildarligt. Og ikke til vildarligt. Amen.